Hvem er det beste lag i Norge? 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 Oilers er i kjempeform med kjørekvalitet. Tabellen skal vi toppe, det skal bli realitet. Bytter vil vi ha, bytter skal vi ta. Ta han til Stavanger, for det er der vi kommer fra. Vi er først på pøkken og de skarpeste i dropp. Tøffeste i vante, vi i Oilers gir ikke opp. Mose pøkken inn, alle går i spinn. Jobber hardt, jobber smart, Oilers vinner klart. Oilers, Oilers er best. Oilers, vi skårer mest. Oilers, Oilers er best. Oilers, vi skårer mest. Oilers er i slaget, hver en spiller har talent. Trygg i egen zone, knuser hver en konkurrent. Vi er lag fra stål, vi går kun på mål. Røffe, tøffe hockeygutter, vi er best av all. Hurtighet og styrke, presisjon og full kontroll. Vinner alle matcher, skårer mål fra alle hold. Refleks hjelper til, fulle spennende med. Røkken går, køll og slår, alle roper skår. I stolpen om horisontene! Ja! Så skårer Joakim Lysbekke! Så!